spillet fungerer nå. Veldig, veldig enkelt. Men vi kan ta oss og legge til flere frukter. Så hvis vi lager en ny figur da, tar vi banan, slenger den inn. Og så slenger vi inn, jeg tror vi har en appelsin et stykke nede her. Det er jo orange på engelsk. Slenger vi den inn, og den er ganske liten, den appelsinen, så kanskje eple kan gi 2 poeng, og appelsinen kan gi 3 poeng, eller noe sånt. Så da går vi bare inn i eple, og så kopierer vi hele greia inn i bananen, det som er laget inn i eple. Men for bananen, oi, vi fikk ikke alt inn i bananen. Se hva vi fikk inn. Og den fikk inn. Med begge der inne. Bananen skal gi 1 poeng. Det har vi der. Eple kan gi 2 poeng. Og vi ser om vi har begge. Nei, vi har bare en. Så vi må ta den der også. Gi den appelsin, og appelsin gir 3. Men vi må jo passe på at det ikke blir helt kaos her. Vi kan prøve å starte den. Nå vil du se at alle sammen faller samtidig, og det blir jo helt, det er umulig å spille den. Så kanskje man kan putte det inn i eplet at når det er, nei, vi tar bare og endrer litt på tida. Den her kan vente 2 sekunder, og deretter 3 sekunder. Vi må tilpasse litt her. Den her kan vente 4 sekunder, og så 7 sekunder. Så blir det. Er det mulig å... Ja da, det ser bra ut. Det kan bli umulig etter hvert. Oi. Heldig der. Å. Heldigvis så faller den omtrent på samme plassen. Her var det jo masse poeng å hente. Det er nok bare at du er borte i den. Du må trenger ikke ha den rett. Der ser du det ikke alt. Jeg tror i grunnen det der er en ok sak. Det vi bør gjøre er å... Ja, jeg tror den er helt grei.